Ja, heldigvis var det falsk alarm. Men for nattesøvnen hjalp ikke det så veldig mye. Etterpå kom feiebilen, og så kom båsbilen og tømte alle søppelkassene. Så kom det en bil og spylte gatene, og jeg vet ikke helt hva som skjedde. Det var så utrolig mye støy at jeg tror ingen av oss sov mer enn 5 minutter sammenhengende hele den natten. Og så begynte vi på den smale vei ut av Portugal. Garantert uten noen motorvei, garantert uten bomavgifter. To the end of the world.
place between heaven and hell. Og for å spare penger etter dette sjokket vårt på 57 euro, overnatter vi enda en gang på nattåpen bensinstasjon. Og denne utsiktsplassen nær Guarda stoppte vi også på vei til Porto. Så var vi kommet til byen Guarda, som ligger relativt nær grensen til Spania, nordvest fra Ufais.